Hallo alle sammen, og velkommen tilbake til Fortnite Battle Royale. Nå er ikke lenge til Heavy Sniper kommer. Og jeg gleder meg. Jeg har sett litt på det. Det virker som det er en kraftig sak. Enkelt og greit. La oss starte med solo. Da jeg kommer til bussen, og jeg minner på at jeg streamer fra mandag til fredag 17.00 til cirka klokken 8. Jeg streamer på Twitch. Link og sånt er nede i beskrivelsen. Sjekk ut skyvisionkasper.no, sånn er nettbutikken min. Og ikke glem å abonner hvis du ikke har gjort det. I dag så er det tirsdag, og tirsdag forrige uke så var det Save the World. Save the World kommer ut en annen dag, mens på tirsdag så kommer det Fortnite. Sånn du sikkert legger merke til, så kommer det ikke på mandag. Det er litt brunn at jeg rakk ikke. Men jeg skal prøve å laste opp hver dag, og det har jeg vært flink til frem til mandag. Yeah, enkelt og greit. La oss lande her. Håpentligvis var det en kiste der, ja. Ingen andre... Jo da, det var en der da. Ja da, det var en der. Og så er det med flushy, kanskje? Nei. Kommer veldig langt da. Spørsmålet er, kommer han til å... Ok, vi lander her. Aner ikke hvordan våpenen har fått seg. Der har han, vet du. Så synd at ikke jeg fikk tatt han. Det var veldig synd. Men sånn er det. Da får vi lute her så kjapt vi kan. Han har shotgun. Nei, det hadde han ikke. Han hadde pistol. Hadde han. Shit, ass. Det der gjør faktisk vondt når man har bandasje her. En eller annen typ form for bandasje. Det hadde vært greit. Han fikk kiste. Hva fikk han i den? Han fikk shotgun. Og en revolver. Nei, revolver, så jeg var pistol. Så, oi, oi, oi. Tar og luter kjapt der. Da mener jeg bare sånn kjapt. Får jeg ikke noen kister? Blei jo bare kister! Ikke alt, ja. Det er jo ganske lenge siden jeg har vært her, men... vi tar og bare løper ut her. Da har vi et skjold. Hver gang jeg tar et stort skjold, så finner jeg miniskjold. Bare vent! Bare vent! Sånn. Da går vi videre. Slipper vi den. Der var et... Der var det faktisk det kiste. Der var det her også. Ok, vi har 2 minutter på oss. Det klarer vi. Ah ja, vi skal lute kiste her, da. Det er ikke så veldig langt i sirkel, da. Det er ganske greit. Kom igjen nå. Sånn, kan vi ta opp den der. Ja. Fortsett ikke noe bandasje. Ingen type heal. Sikkert mye mer loot der. Men jeg liker å være nærmere sirkelen jeg da. Da går vi nærmere sirkelen. Og så får vi håpe på da. At jeg gjør det bra. Enn i forrige Fortnite. Fordi da sleit jeg litt. Jeg fikk nemlig ikke lov å gjøre det jeg ville. Eller, jeg fikk lov å gjøre det jeg ville. Men jeg var ekstremt dårlig da. Her er det noe som er verst, ja. Det liker jeg jo ikke. Det er han der duden jeg har kjøtt på stadiet, tipper jeg. Ja. Stod sannsynligvis at det er han. Er han der inne? Enda det var han, vet du. Traff jeg han? Skal bare ta og heal meg opp.
Okay, mer skudd. Hvor han ble av? Nå må jeg løpe. Det var en sånn greie jeg må ta forresten. Rekker vi det der da? Kom igjen da. Tuller med meg nå. Der, takk. Hvor luring har blitt av, det vet jeg ikke. Har luringen gått videre? Det er spørsmål. Jeg er litt usikker om luringen har gått videre. Jeg kan alltid se her, oppe på toppen der. Jeg har fortsatt tid å løpe inn i sirkelen, tilfellet jeg ser at der var han, vet du. Der var det, så fikk jeg skar, og nye sjokken fikk jeg, og det og her var digg, vet du. Tusen takk for lutet ditt, mister. Setter stor pris på det. Åh, jeg må klø meg litt her. Da kan vi gå videre. Jeg tror han var litt forvirret. Han skjønte ikke helt hvor han skulle. Hva syns du om den nye shotgunnen? Double bearer? Hva mener du? Hva syns du? Syns den er kul? Syns den er dårlig? Skriv i kommentarfeltet. Er det noen som er der, eller? Jeg blir veldig usikker nå, om det er noen der. Men! Ser ingen enda. Hver gang jeg sier det, så er det folk der, men... Hvorfor er jeg revolver? Sant, jeg tok den opp i sted, jeg. Ok, jeg vet hvor han er en, så... De må slutte å skade meg så fælt. Vær så snill. Det gjør vondt. Hadde han ikke noe mer her da? Synes han hadde... Kanskje han ikke hadde det? Ok, 17 stykker igjen. Jeg synes så klart det, kanskje jeg har tatt ham med shotgun, var veldig dårlig skyting, men det går greit. 663 wood, det er jeg innenfor. Sånn. Satser vi på at dette her går alright. Håper jeg, tipper jeg. Krysser fingeren for det. Har enda ikke noen sniper. Han, du der kjørte i sted, han så jo meg. Det som har byttet retning. Ok. Da er spørsmålet her nå. Jeg har hatt flaks 3 ganger. Tror jeg flaksen min er rent ut. Men! Han prøver for det. Det gjør jeg. Her har jeg vært. Han har vært der. Prøve å finne ut om det er noen som driver å snuske rundt der. Ok, det er en rift der. Den riften kan vi bruke som en... Ok, det kan vi bruke som fordel. Tenker jeg.
Så jeg bare husker hvor riffen er igjen, den er der. Ok. Skal vi prøve å finne ut hvor folk er igjen? Det er en base der. Det er bare 15 stykker igjen. Kan dessverre ikke se han, jeg. Bygge et kjør, han er misten der da. Jeg bommer på, nå må jeg bare løpe inn i sirkelen her. Skal vi det. Klarer jeg å komme meg trygt opp her da? Det gjør jeg. Skal vi se om jeg ser han... Nei, ja, han løper. Ja, hvor han løper, det vet jeg ikke. Ja, der løper han. Ok, vi må løpe langt da. Han bygger en base der, han. Det er veldig smart, det. Nå har ikke jeg noen sniper jeg kan ta han ut på. Så han så meg. Tror han faktisk så meg der? Det tror jeg. Det er ikke så mange sekunder til sirken kommer. Han bygger der borte. Hesten er han har bygget der borte. Ok, han så meg. Det er ikke noe farlig. Kan vi bare bytte posisjon. Han var smart. Jeg kjørte for mange ganger. Hvis jeg da hogger ned tre bygger her, kanskje det går rett. Hvis ikke han kommer over bak meg nå, så har han high ground. Det er en positiv ting hvis han får det. Jeg må den veien her, ja. For å begynne å si... Oi, shit. Ok. Jeg tenkte litt feil her. Håper det går rett. 8. 6 stykker igjen. Sirken kommer. Der var han, vet du. Så er spørsmålet, kommer han bak meg? Kommer han til å ha high ground opp på toppen der? Jeg vet ikke om jeg tør å bygge akkurat nå.
Da kan han få high ground, så jeg er fornøyd. Kom inn i cirkel nå. Kom inn i cirkel nå. Tusen takk. Fire stykker igjen. Jeg har egentlig veldig bra våpen, men jeg er elendig med de våpen her. Jeg bare skaffe litt. Dra det. Det er ingen oppe på toppen der, nei. Det kan være at jeg bare så det ikke. En slag til, sånn takk. Sirkelen er på toppen der, inne i huset er garantert. Nei, det er den ikke. Er det her? Bare, vi går veldig forsiktig fordi de har sånn garantert high ground. Vi får se hva det er noe spennende. Der var skyter jeg med sniper, da. Åh, den der trenger jeg. Tusen takk. Er det sånn seriøs nå, ikke sant? Du tuller nå. Du tuller. Takk. Da tar vi minerskjold der. Der er, vet du. Da er vi tredje mann. Nå får jeg bare løpe litt i sirkel her. Og der kom det rushet. Ah, der var han. Ah, der kom han fra begge sider. Det er en bak meg der også. Der også. Ok, dette må jeg... Jeg må bare tenke litt her. Kom igjen nå. Det er en der. Det er faktisk de som er... Ok. Så en der. Ok. Bare prøve å tenke litt her. Der var han, vet du. Jesus. To igjen, meg og en til. Meg og en til, meg og en til. Det er en annen tulling der borte, tror jeg. Skal bare gille meg. Vet ikke hvor han er en, vet ikke hvor han er en. Jeg så han, jeg så han, jeg så han.
Han er bak der. Han er bak der. Der ja, vet du. Hold. Det var bra det. Tok han til slutt. Jeg tok han til slutt. Jeg er veldig glad for det. Det var... banke. Jeg håper du likte videoen, men jeg håper du likte det. Ta og lik videoen med en hashtag tommel opp. Kommenter ned i kommentarfeltet hvis du har noe å lure på. Ikke glem å abonnere hvis du ikke har gjort det. Så snakkes vi.